Men første foredrag det Kaja Skjerven Mollerin som skal holde. Hun doktorgradsstipendiat i litteraturvitenskap på Universitetet i Oslo og nettopp avgått redaktør i tidsskriftet Vinduet. Og hun har gitt foredraget titlen Her i denne verden. Vær så god, Kaja. Da den russiske forfatteren Josef Brodsky fikk Nobelprisen i 1987, hevdet han i talen han holdt under tildelingen at estetikken etikkens mor. Jo mer man vet om Brodskys historie, jo mer ladet blir denne formuleringen. Brodsky ble født i 1940 og vokste opp i etterkrigstidens Sovjetunionen, i det som den gang het Leningrad. Han skrev dikt og kalte seg poet. Etter å ha publisert flere av diktene i såkalte samistat-tidsskrift, altså litterære undergrunnsutgivelser, ble han i 1964 stilt for retten i den første forfatterrettssaken i Sovjet etter Stalins død. Han ble omtalt som en jødisk pygmé i kordbukser og var anklaget for antisovjetisk virksomhet. Nærmere bestemt for løsgjengeri og for å ha skrevet tragiske og pornografiske dikt. En litt kuriøs kombinasjon må vi vel i dag kunne tilføye. Brodsky ble dømt til 5 års straffarbeid og endte etter mye press fra kollegaer med å sone 3 av dem. Fordi han nektet å samarbeide med KGB, ble han i 1972 til slutt utvist fra Sovjet. I egen levetid fikk han aldri utgitt en bok i hjemlandet. Han reiste aldri tilbake, og han fikk heller aldri se familien sin igjen. Og så altså dette, 15 år senere, fra en lyssatt scene i Stockholm, etter at alt som har vært hans, i moralens navn, tatt fra ham. Estetikken etikkens mor. Det ville ikke vært så rart om Brodsky fremhevet estetikken eller kunsten som suveren, ja, som overordnet moralen, slik en mor i en viss forstand overordnet et barn. Men kanskje sier han tvert imot at kunsten har et ansvar for moralen, slik en mor har ansvar for et barn. Det han uansett gjør å etablere et slektskap mellom estetikken og etikken, kunsten og moralen. Brodskys historie gjør inntrykk på meg, ikke bare fordi den sier noe om hvor innfløkt forholdet mellom kunst og moral, eller kunst og politikk men fordi den også minner om at disse spørsmålene ikke kan løsrives fra livet vi lever. Vi kan så klart diskutere spørsmålene på et prinsipielt nivå, slik det meningen at vi skal gjøre i dag, og behandle dem som teoretiske problemstillinger. Men de angår hele vår væren i verden, og imiterer oss dypest sett til å tenke rundt hvordan vi det hele tatt erfarer. For meg ikke spørsmålet om vi kan skille mellom kunst og moral, kunst og politikk eller verk og person, men hvordan vi skal tenke rundt forbindelsene. Jeg tror ikke det mulig å sette noen absolutte skiller mellom disse områdene. Om det hadde vært mulig, ville det spart en for mye hodebry for problemstillingene man får i fanget når man ikke går med på et slikt skille, vanskelig å løse. Vanskelig å gi noen allmennyldige svar på. Dette kommer ganske enkelt av at det heller ikke mulig å sette likhetstegn mellom disse områdene. Kunst noe annet enn politikk, noe annet enn moral, noe litt annet enn det vi kaller virkelighet. Jeg skal forsøke å utdype de perspektivene jeg nå bare kort har skissert, ved først å si noe om kunstens autonomi, eller kunstens frihet, så diskutere mottakerens ansvar, og til slutt reflektere over hva det innebærer for forfattere og intellektuelle å være gitt et språk, en evne til å sette ord på erfaringer som ikke alle har. Frihet et stort ord. Det på ingen måte gitt hva man mener når man snakker om kunstens frihet.
selv om de fleste sikkert har en forestilling om hva det innebærer. Kanskje har vi til og med noe som ligner en felles forestilling. Ja, det må vi vel nesten ha, siden kunstens frihet blitt et uttrykk som har fått sirkulere i offentligheten, stort sett uten utdypninger, og dermed blitt nærmest en floskel. Tanken om kunstens frihet har rot i den moderne tids begynnelse, i overgangen mellom 1700- og 1800-tallet. Det var på denne tiden at kunst ble skilt ut som et eget erfaringsområde, og begrepet estetikk fikk sin moderne betydning, som teorien om kunst og skjønnhet. Kunsten ble autonom, fri til å velge sine egne lover og regler. I dette ligger det blant annet at kunsten en praksis som virker etter andre prinsipper enn for eksempel et saksdokument, en nyhetstekst eller en vitenskapelig avhandling. Kunsten trenger ikke å være logisk, ikke sann i betydningen etterprøvbar, ikke ha noen tydelig referanse til verden utenfor. Den gjør som den selv vil. Og som mottakere forholder vi oss også gjerne deretter. Den erfaringen jeg selv, i hvert fall søker i kunsten, en erfaring av at noe ikke gitt på forhånd. At jeg så å si fristilt til å reflektere over tilværelsen, se mitt eget liv i nye sammenhenger, eller fornemme vingespissene av fjern tid, som det heter i et dikt av Kjell Heggelund. Men like mye satt fri til å gjøre selvstendige vurderinger, moralske som politiske, og dermed også til å avvise det jeg i øyeblikket erfarer. Nå gir historien en del eksempler på at man nettopp ikke har forholdt seg til kunst og litteratur som et eget erfaringsområde. Tenk bare på rettssaken mot Gustave Flaubert. Et av anklagepunktene i sedelighetssaken som ble reist etter utgivelsen av Madame Bovary var at boka var for realistisk. Altså lå for tett på virkeligheten. Men i Norge i dag gir etter mitt syn lite mening å si noe annet enn at kunstens frihet reell. En roman åpner for at man kan si andre ting enn i livet ellers, og den muligheten benytter man seg da også stadig vekk av. Det som ofte skaper uklarhet og forvirring i diskusjoner om kunstens frihet, slik jeg ser det, at autonomispørsmålet blir redusert til å være et spørsmål om verkets frihet, og ikke et spørsmål om dømmekraftens frihet, altså om hvordan vi faktisk erfarer kunst. Dette ble ikke minst tydelig i den norske hankedebatten i fjor høst, hvor man brukte autonomibegrepet, eller viste til kunstens frihet, som om det skulle være åpenbart for alle, og at dette bare handler om nødvendigheten av å skille mellom kunst, mellom verk og person. Dagen etter pristildelingen kunne for eksempel Norges største avis, Aftenposten, skrive på lederplass at få uenige i at, og nå siterer jeg, kunstens autonomi ubestridelig. At et forfatterskap ikke kan vurderes ut fra hvilket menneske som har skrevet bøkene. I forfatteroppropet, som kom litt senere på høsten, hvor man ellers tar avstand fra mediespråket, heter det i beslektede ordelag, og nå siterer jeg igjen, vi mener en forfatters syn på politiske og historiske forhold ikke bør ha betydning når en litterær pris skal deles ut. Vi må forsvare det frirommet litteraturen, kunsten, Nok en variant kom Karl Ove Knausgård med i et intervju med Dagsavisen, hvor han hevdet «Du skal kunne mene hva faen du vil, om hva faen som helst som forfatter». Så lenge det innenfor ytringsfrihetens grenser, kan jo alle i prinsippet mene hva man vil om hva som helst. Når Knausgård presiserer at det som forfatter man har rett til dette, så vil jeg tro, om jeg skal tolke ham i beste mening, at han sikter til at forfattere gjerne har inntatt en slags utsideposisjon, og historisk sett også blitt tilskrevet en slik utfordrerrolle, eller hva vi skal kalle det, hvor en del av mandatet å overskride det etablerte. Og en bivirkning av dette at man som forfatter eller kunstner hele tiden vil kunne kjenne et press etter å tilpasse seg samfunnets krav og behov, slik Brodsky for eksempel fikk erfare dette. Om forfatteren gir uttrykk for noe anstøtelig, det være seg i litteraturen eller som kunstner i verden, skal vi tåle det. Og i hvert fall ikke la det innvirke ødeleggende på hvordan vi vurderer litteraturen. Det gode grunner til å skille mellom verk og person.
For hvem skal bestemme hvem som edle nok, anerkjennbare nok, til å fortjene samfunnets gunst I form av en positiv omtale eller en pris? Det vel dette Knausgård inne på, når han I forsvar av Hanke motsetter seg det store vie, som han formulerer det I et innlegg I Dagbladet. Man skal ikke straffes fordi man mener noe annet enn flertallet, noe annet enn det vi enige om at det godtatt. Men det spørs om ikke akkurat dette tilfellet like mye illustrerer det motsatte. For hvor langt utenfor vie og anerkjennelsens grenser befinner vi oss egentlig her? Forsvaret kommer fra en forfatter som selv befinner seg I kulturens midte, og det blir fremført for en forfatter som allerede gjennomkanonisert og tildelt en rekke priser. Hva nå enn man måtte mene om Peter Hankes forfatterskap, må man kunne spørre seg om man får den anerkjennelsen han får, ikke til tross for den kontroversielle personen han men på grunn av den. Jeg tror uansett det vanskeligere å skille mellom verk og person enn det man kan få inntrykk av når man bare hører det blir slått fast av landets største aviser og av landets største forfattere. Og jeg usikker på hva slags grunnlag dette skillet skulle kunne gi for å snakke om kunstens frihet. Hvordan følger nødvendigvis frihet av det å isolere et verk? Selv forbinder jeg isolasjonen med ufrihet. I siste instans innebærer jo skille mellom verk og person at man skiller verket fra omgivelsene I stedet for å betrakte verket som del av en verden det står I spenningsfylt forhold til. Skille forutsetter også langt på vei at mottakeren nettopp ikke fri. Fri til å assosiere I alle mulige retninger og til å erfare verket I en sammenheng. Enten sammenhengen ens eget liv, forfatterens liv, eller den sosiale, historiske og politiske virkeligheten verket blir til I. Verkets frihet sånn sett mottakerens ufrihet. Jeg antydde til sted at diskusjonen om forholdet mellom verk og person, kunst og moral eller kunst og politikk, ville blitt beriket om man I større grad forholdt seg til dømmekraftens autonomi. En tanke som ofte får godt rotfeste I debatter, som den vi hadde I høst, tanken om at et angivelig fritt eller autonomt verk hevet over moralen. Denne tanken blir sjelden forankret, teoretisk eller filosofisk, og det verdt å minne om at Kant, som flere ser ut til å hente autonomiforståelsen sin fra, ikke gir dekning for å tenke på denne måten. Kant skriver heller ikke om verkets autonomi, men om dømmekraftens. Med andre ord ikke Kant opptatt av forholdet mellom verk og forfatter, eller verk og samfunn, men av hvordan vi som mottakere erfarer. I kritikk av dømmekraften presiserer han at han usikker på om vi kan erfare noe som helt uavhengig av moralen. Man sier flere steder at en moralsk dom vil være å foretrekke, også I erfaringen av det skjønne. Som en del av forsvaret for Hanke formulerte Knausgård I fjor høst I et intervju med Morgenbladet et litteratursyn med tydelig gjenklang I Kants vokabular. Nå siterer jeg. Jeg tror at litteraturens berettigelse og grunn det singulære, det egne og det idiosynkratiske, I motsetning til det allmenne, det generelle. Men her blir ikke lenger det singulære eller det særskilte, som det heter hos Kant, tenkt som del av det allmenne. Det allmenne forstått som kulturen, moralen, samfunnet, tradisjonen, det alminnelige språket, slik Kant tydeliggjør, men I motsetning til det. Knausgård heller ikke opptatt av mottakeren, men av det enkelte verk, som han altså plasserer helt på utsiden av samfunnet for øvrig. Jeg vanskelig for å se for meg så løsrevet kunst eller litteratur. Og jeg tror at når man definerer kunst på denne måten, så river man samtidig vekk grunnlaget for at den skal kunne påvirke og fungere kritisk. For hvordan påvirke noe du selv ikke I berøring med? Hva skal du da bruke friheten din til? I en undersøkelse som ble gjort nylig og som ligger på Fritt Ords hjemmesider, svarer en god del kunstnere. Hele 35% av de spurte at de føler seg ufrie I offentligheten. At de må bedrive selvsensur I frykt for å bli straffet på en eller annen måte, hvis meningene faller utenfor det såkalt politisk korrekte.
Det en opplevelse alle aktørene I offentligheten bør ta på alvor. Og en måte å gjøre det på å undersøke nærmere hva det politisk korrekte I denne sammenheng egentlig betyr. Samtidig tror jeg det flere enn meg som opplever at vi også kan snu på dette og si at med en gang man bringer inn verdi- og moralspørsmål I vurderingen av kunst, så blir man møtt med anklager om moralisme, dogmatisme, mangel på fintfølenhet. Dette to fenomener som hverken utligner eller motsier hverandre, men som eksisterer side om side. For rundt 50 år siden publiserte den engelske forfatteren og filosofen Iris Murdoch et essay hun kalte The Idea of Perfection. Her hevder hun at verdibegrepet drevet bort fra store deler av kunnskapsfeltet og overlatt til moralfilosofien. Sagt på en annen måte, vi av ulike grunner kommet dit hen, at vi tenker oss at kunnskap noe nøytralt. At man ikke tar stilling I vitenskapen. At man bare registrerer I logikken. At man bare observerer I kritikken. Slik jeg ser det, Murdochs betraktninger fortsatt stor relevans, fordi hun minner om at alt I livet, alt I kunsten, på et eller annet nivå, dreier seg om verdier. Og at den store utfordringen kanskje ikke hvordan vi skal diskutere disse verdiene, men hvordan vi skal bringe dem fram I lyset. La meg forsøke å utdype dette med to eksempler. I kjølvannet av 2. Verdenskrig skrev Jean-Paul Sartre et knippe essays som forholdet mellom moral og litteratur. Selv om litteratur og moral ikke det samme, hevder han mot slutten av essayet «Hvorfor skrive?» ligger det moralske imperativet I hjertet av det estetiske imperativet. Dette får ham så til å konkludere med at det ikke finnes en god antisemittisk roman. Altså en roman man allment kan være enig om at god, som man også kan være enig om at gjennomført antisemittisk. Det virker riktig. At man har kunnet forsvare Hamsun, løfte ham fram som en av våre største forfattere, skyldes jo at man har ment at bøkene rikere enn de politiske holdningene skulle tilsi. At det en ambivalens der. At selv om noen av bøkene inneholder antisemittiske utsagn eller beskrivelser, finnes det elementer I de samme bøkene som drar I andre retninger, og som bidrar til å skape en flertydighet, som igjen gjør det vanskelig å snakke om dem, altså bøkene, som bare antisemittiske. Det samme vil man vel kunne si om diktere som Céline og Ezra Pound. Men kanskje det ikke så enkelt. For forutsetter ikke, Sartre, at vi alltid I stand til å gjenkjenne hva som antisemittisk, hva som rasistisk. Da den nigerianske forfatteren Chinua Achebe I 1977 publiserte sin lesning av Joseph Conrads Heart of Darkness I Massachusetts Review, var Conrads roman for lengst kanonisert og i flere tiår holdt fram som et litterært mesterverk av vestlige lesere. Ja, ikke bare det. Man leste boka som en kritikk av imperialismen generelt og av forholdene I Belgisk Kongo spesielt. Achebe leser derimot Heart of Darkness som et gjennomført rasistisk verk. Conrad så kanskje den grove utnyttelsen imperiemaktene sto for, skriver han, men han var blind for den sterke rasismen, som jo var selve forutsetningen for at utnyttelsene kunne skje. For Achebe Conrads roman uttrykk for et behov I den vestlige psykologien for å gjøre det afrikanske kontinentet til et slags speil for Europa. Et speil som ved å vise fram alt det ufordelaktige man ikke tydeliggjør alt det fordelaktige man Slik blir de innfødte I et og alt europeernes antitese. De for eksempel ikke gitt et språk, konstaterer Achebe. Selv seg imellom utveksler de I Conrads roman bare korte, gryntende fraser. Året etter Achebes artikkel skulle Edvard Said I sin berømte bok kalle dette behovet I den vestlige psykologien som Achebe formulerer det, for orientalisme. Det klart at en rasistisk roman kan være god, så lenge man ikke ser rasismen. Det underlig at Sartre ikke har tatt særlig høyde for denne innvendingen, ikke minst fordi han selv, innledningsvis I det samme essayet, argumenterer på en måte som sår tvil om påstanden han konkluderer med.
Essayet starter nemlig med en refleksjon over hvilken status vi skal gi virkeligheten. Virkeligheten finnes uavhengig av oss, insisterer Sartre, og den vil fortsette å finnes når vi forsvinner. Når jeg dør, vil sola fortsatt stå opp i øst og gå ned i vest. Himmelen vil være grå eller blå. Trærne står der de står, fuglene synger omtrent som før. Vi skaper ikke virkeligheten. Den er som den er. Men så presiserer han på sitt sedvanlige vis at det er gjennom den enkeltes bevissthet at sammenhenger oppstår, at verden så å si blir vekket til livet. Det jeg ser rundt meg ser jeg fordi det finnes i verden, men også fordi jeg er den jeg er. Omtrent på samme måten er det med litteraturen, hevder Sartre. Det er leseren som vekker verket til livet, gjør det synlig. Dette betyr naturligvis ikke at boka ikke finnes uten oss som lesere. Det betyr rett og slett at boka som blir lest, blir formet av den enkeltes bevissthet, av den enkeltes situasjon, som det heter i den eksistensialistiske terminologien. Med en gang man snakker om ansvar i møte med kunsten, kan det muligens virke som om man vil kneble kunsterfaringen, presse den inn i et offisielt godkjent A4-format. Men det er ikke det jeg vil frem til. Det er det motsatte jeg ser for meg. En utvidelse av erfaringen. En samtale om kunst som i større grad kan romme tanker, ikke bare om det vi ser i verket, men på hvilken måte vi selv alltid er situert. Og hva det gjør med erfaringen. Dette innebærer blant annet å erkjenne at man selv aldri er nøytral. Det sies at tiden leger alle sår. Vel, den skjuler også noen. Nå som vi har 2. verdenskrig litt på avstand, blir det ofte sagt, er vi i stand til å lese Hamsun på en mer balansert måte enn man var i 1945. Hvorfor ikke snu på det og si, nå som krigen er blitt såpass fjern for oss, ser vi ikke hva det er som brenner, hva det er som opprører. I hvert fall bør vi rydde plass til å kunne reflektere over hva avstand i tid og rom skaper av blindsoner, og likeså med nærhet. Det er jo mye vi kan føle en intuitiv nærhet til. Ja, en så intuitiv nærhet at vi ikke engang tenker på det som nærhet. Vi bør også rydde plass til å tenke over om vi alltid vil godta at en forfatter skal kunne si hva faen du vil om hva faen som helst, slik Knausgård hevder. Jeg har ikke viet så mye plass til forskjellen på at en forfatter uttaler seg gjennom et litterært verk og utenom verket i kraft av forfatterrollen. Men hvorfor skulle forfatterrollen gi noen spesiell rett til å si hva som helst i offentligheten? Hva med en forfatter som også er politiker, for eksempel i et rasistisk parti? Eksempelet er ikke så søkt. Flere av krigsforbryterne fra krigene på Balkan var nettopp poeter. Det siste store essayet Virginia Woolf skrev skulle vise seg å bli hennes mest utskjelte. Etter mitt syn er essayet noe av det aller beste, aller viktigste hun har skrevet. Tre Guinness ble utgitt i 1938, mens den spanske borgerkrigen fortsatt pågikk, og knappe 3 år før hun selv døde, 59 år gammel. I essayet skriver hun om krigens røtter, men også om betydningen av selvstendig tenkning, intellektuell uavhengighet, i et samfunn som på subtile måter, også gjennom regelverk, dyrker krigen. Mot slutten av essayet skriver Woolf henvendt til en mannlig advokat, en fiktiv skikkelse hun har brukt store deler av essayet på å diskutere med og vise forskjellighet fra. Og nå siterer jeg, «Felles interesser forener oss. Det er en verden, ett liv.» Så henter hun igjen fram bildene fra den spanske borgerkrigen, som hun innledde essayet med å fortelle om, og slår fast. Hvor livsviktig det er at vi fatter den samhørigheten som de døde kroppene og ødelagte husene viser oss. For slik skal også vi ødelegges, dersom dere med deres grenseløse offentlige abstraksjoner glemmer den private skikkelsen, eller vi med våre intenst private følelser glemmer den offentlige verden. Kanskje er det der vi fortsatt står. Noe av utfordringen med offentlige debatter, som den vi har nå om terroren i Paris, som den vi hadde i høst om Ibsenprisen, og som de vi har tidligere om Hamsun,
slik jeg ser det, nettopp å navigere mellom det private og det offentlige. Det som bare angår den enkelte, og det som angår oss alle. En offentlighet som ikke har plass til private følelser, og som ikke kan ta hensyn til dem, lite verdt. Men det også en offentlighet som lar seg styre og oversvømme av private følelser. Jeg tror at jo mer truet man opplever at ytringsfriheten jo vanskeligere det å skape rom for betraktninger rundt hva vi trenger ytringsfriheten til. I slike situasjoner ender man lett med å argumentere ut fra en tanke om at jo mer vi slipper til, jo bedre det, fordi jo friere viser at vi Men det undergraver også en del av formålet med å ha en offentlighet. Et felles rom for kritisk og meningsfull refleksjon. I et slikt rom hører det med å ta stilling til hvilke omkostninger ytringsfriheten har, til hvem friheten rammer på hvilken måte, og til om man selv noen gang har fått denne friheten satt under press, om man selv noen gang har erfart og måtte forsvare andres rettigheter på bekostning av egen verdighetsfølelse. En for stor grad av selvsensur ødeleggende både for den enkelte og for et samfunn. Men for meg blir det rart hvis vi skal begynne å snakke om selvsensur som om det bare var noe negativt. Det da helt greit, og i noen sammenhenger langt å foretrekke, at ikke alle hele tiden sier alt de tenker. De fleste former for sosialitet bygger jo på at man nettopp ikke gjør det. Når det gjelder forfattere og intellektuelle, mener jeg at de har et større ansvar enn hvilken som helst annen person når de ytrer seg i offentligheten, og spesielt når de uttaler seg om politiske spørsmål. Ikke fordi jeg mener vi skal tillegge en slik stemme større vekt, men fordi forfattere og intellektuelle gjerne har en annen tilgang til offentligheten enn folk flest, og også gitt et språk, en evne til å sette ord på erfaringer som ikke alle har. Dette siste har to sider. Å være gitt et språk på den ene siden en begavelse, og med begavelsen følger ofte en evne til å forføre. Slik Lene Riefenstahl kunne forføre med sitt elegante, men fascistiske filmspråk. Eller slik Konrad kunne forføre med sitt rasistiske, litterære språk. På den andre siden det å være gitt et språk, simpelthen å være gitt et språk. Det som skjer med flere av dem som opplever krigene forfattere og intellektuelle bare snakker om, jo at de blir traumatiserte og forstummet. De klarer ikke å si noe om det som skjedd med dem. Hvordan man tenker om disse tingene avhenger nok et stykke på vei av hva slags språksyn man har. Ordene vi bruker har en ordboksbetydning, en definisjon vi i fellesskap blitt enige om, men de fleste ord vekker samtidig ulike assosiasjoner i ulike mennesker. Disse assosiasjonene blir like mye formet av ens egen personlige historie som av den sosiale, historiske og politiske konteksten man befinner seg i. En samtale sånn sett et møte mellom ulike språkverdener. Og et grunnleggende spørsmål i enhver samtale om man villig bare til å ta ansvar for sin egen intensjon med bruken av et ord, eller om man også villig til å ta ansvar for dette ordets virkning på andre. Som forfatter for eksempel kan man godt velge å bare ta ansvar for sin egen intensjon. Men det i mine øyne et litt naivt språksyn som står i merkelig motsetning til den flertydigheten man ellers holder fram som litteraturens store forse. Man kan naturligvis ikke ha full kontroll over virkningen av alt man sier. Det vet alle som har ytret seg i offentligheten. Men en viss situasjonsforståelse må man kunne forvente. En forståelse for at ting man sier kan bli brukt av krefter man ikke nødvendigvis identifiserer seg med. Ganske nøyaktig 30 år før Josef Brodsky ble stilt for retten, ble den første sovjetiske forfatterkongressen holdt. På denne kongressen i 1934 var Isaac Babel en av dem som talte. «Jeg øver meg i en ny litterær form», sa han fra talerstolen. «Denne formen heter taushet, og i den jeg mester». Det lavmælte utspillet var en reaksjon på den stalinistiske litteraturpolitikken, som hadde banket gjennom sosialrealismen som eneste godkjente måte å skrive på. I mai 1939 ble Babel arrestert, anklaget for spionasje, og 3/4 år senere skutt og drept og lagt i en massegrav. Han burde kanskje ha tiet.
men som den spanske forfatteren og filosofen Miguel de Unamuno sa omtrent på samme tid, i en annen sammenheng. Noen ganger å tie og lyve. Hvis vi skal håpe på at kunsten avføder noe som helst i oss som mottakere, kan det i hvert fall være evnen til å ta stilling, og til å se verden slik den også bortenfor oss selv. Takk skal du ha, Kaja Skjæven Målerien. Da ordet fritt. Noen som vil kommentere eller spørre om noe? Nei. Vær så god, presentere gjerne dere selv. Ja, mitt navn Hanne Herman. Det to ting. Det ene helt praktisk. Ligger disse foredragene ute på Frittors hjemmeside eller noe sånt? De kommer, ja. Det kommer altså lydopptak av hele dagen. Det også, ja. Ok. Takk for et veldig interessant innlegg. Kunne du sagt frem litt før? Ja. Takk for et veldig interessant innlegg. Dannelse, det noe du har tenkt over i den sammenhengen her, i den europeisk kulturhistorie? Det ligger vel litt til grunn for alt jeg har sagt, ja. Var det noe spesielt du tenkte på, eller? Jeg tenker på at hensynstagen til den andre, det å se den andre situasjonen i en samtalesituasjon, hva enten du uttrykker deg muntlig eller skriftlig, det har med dannelse å gjøre. Det å alltid kunne si hva man mener ikke, kan like gjerne være det motsatte av ytringsfrihet. Fordi den opptrer, altså ytringsfrihet har mening i et fellesskap. Den har mening nettopp fordi du henvender deg til andre. Derfor har det et poeng at du kan ytre deg fritt, men det ikke det samme som at du nødvendigvis alltid sier måten du sier tingene kanskje mer enn at du sier dem. Det noe med dette ansvaret du har også for mottageren, og da kommer jeg inn på dannelse. Ja, nei, jeg følger det. Et spørsmål fra meg. Du var inne på et tema som har opptatt meg litt. Dette med om kunstnere, siden de ofte har bedre tilgang til offentligheten, lettere tilgang til offentligheten enn mange andre i samfunnet, håndverkere for eksempel. Altså, kan du si noe mer om hva slags spesielt ansvar det eventuelt medfører? En annen innsikt som jeg har vært opptatt av det at det jo veldig lite i historien, for å si det mildt, som tyder på at kunstnere har noen dypere politisk innsikt eller politisk dømmekraft enn andre samfunnsborgere. Så har kunstnere noe ansvar utover det å være en vanlig samfunnsborger når man i offentligheten og engasjerer seg politisk? Altså, jeg har sagt i en annen sammenheng tidligere også at jeg mener at forfattere har en annen tilgang til offentligheten enn folk flest, og det fikk jeg fra forfattere flere protester på, så jeg tror nok ikke det alle forfattere som føler at de får nok tilgang, så det sagt. Men ja, jeg tenker jo at det følger et spesielt, altså du kan si det følger et spesielt ansvar, både fordi du har tilgang, altså for alle som har tilgang føler du et spesielt ansvar, simpelthen fordi du krever å bli hørt. Men det for forfattere spesielt så tenker jeg at det gjør det fordi man da også har gitt et språk som gir en evne til å formulere seg på måter som det lett å bli forført av på ulike måter, ja, altså på ulike måter da. Og så vil jeg jo føye til at det jo ikke alle forfattere som ikke har politisk klarsyn. Det finnes jo nok av eksempler også på forfattere som nettopp har vist politisk klarsyn og vist seg som veldig sterke politiske tenkere. Altså George Orwell for eksempel jo et illustrerende sånt sett, spør du meg. En håndfull av Norges fremste forfattere står forresten på deltakerlista vår her. Jeg har ikke sett alle enda, men de kommer nok. Så det en dame midt i salen der. Det Britt Steinsvik, jeg er figurspiller. Jeg hadde lyst til å spørre deg om en ting når du snakket om hvordan
en tekst påvirker oss som mottagere. Og da har jeg lyst til å spørre om kanskje dette med den religiøse tilnærmelsen som islam har. Hvor du har en tekst som Gud har skrevet. Og dette er jo ganske vanskelig å ta imot for oss som lever i det vestlige samfunnet. Samtidig så har de en, kan du si, en visuell forståelse av det geografiske symboler og ikke person. Så her er en kontrast mellom det som vi holder på med, hvor det ligger en sånn dobbelt forståelse av hvordan man skal tenke det religiøse og det visuelle, og også hvordan man skal samhandle om dette. Så jeg har lyst til å høre om du har noen tanker om det. Ja, kan jeg bare før jeg svarer spørre, hva, altså når du sier det som vi holder på med, hva tenker du på da? Nei, da tenker jeg jo selvsagt på Vesten sin, ja, omtrent det du har snakket om i foredraget som er viktig for oss i Vesten å følge både filosofi og forfatterskap. Men når det ligger sånne forfatterskap i bunn i en annen kultur, som virker så sterkt både på oss og på den situasjonen, politiske situasjonen vi er i, så er det jo interessant å få inn det elementet også. Ja, altså, hvis jeg forstår deg rett, så tror jeg jo at altså også den islamske kulturen, eller det er jo åpenbart at den islamske kulturen også forholder seg til filosofiske tenkere og til forfattere og til metafysiske problemstillinger. Og hvordan muslimer leser Koranen, det kan jeg rett og slett for lite om til å kunne si noe som helst opplysende om her i denne sammenheng. Men det er vel litt som jeg sa et sted i dette foredraget, at jeg tror vi har mye å tjene på å sette oss inn i den andres situasjon, som ikke handler så veldig mye om, i hvert fall slik jeg ser det, om å, altså hvordan man selv ville hatt det ved å lese den teksten, lese en bestemt tekst eller være i en bestemt situasjon, men hva det innebærer for den andre å være i den situasjonen. Og det tror jeg, ja, altså jeg tror, når man snakker om identifikasjon, som man ofte gjør i offentligheten, og når disse karikaturtegningene har kommet opp, så ser i hvert fall jeg ofte et argument om at jo, nei, men altså, ja, jeg kan godt prøve å forestille meg hvordan jeg ville hatt det som religiøs med de bildene. Altså hvis Gud for eksempel var avbildet, og så tenker man at det ikke ville vært så farlig for de. Det ville ikke vært farlig for en selv. Men noe av problemet er vel at man mangler litt i forhold til å sette seg inn i hva det innebærer å være en annen person, rett og slett. Med en annen horisont og en annen kulturhistorie og en annen... Og det er klart, det er jo en av utfordringene med å leve i et flerkulturelt samfunn som bare kommer til å bli mer flerkulturelt. Det er jo ikke som at det kommer til å endre seg, eller at vi egentlig har noe valg i forhold til å justere på noen ting. Har vi ikke det? Er ikke det et politisk spørsmål? Jo, men jeg tror, altså for å si det sånn, så tror jeg jo at... det er klart det er et politisk spørsmål, men jeg tror at hvis vi skal fortsette å holde hardt på bare våre egne prinsipper, uten å ha noen form for imøtekommelse, så tror jeg at det bare kommer til å bli mer konfliktfylt. Det er min holdning. Mitt navn er Kristin Jordfall, og jeg vil takke deg for et veldig interessant foredrag aller først. Jeg tenker litt i forhold til det du sa i sted. Unnskyld at jeg ikke husker navnet ditt, men jeg kom på en tanke. Kan dannelsen og dannelsesbegrepet hemme og hindre ytringsfriheten? Jeg tenker spesielt mellom mennesker. Altså, ja, det er klart den kan det, på den måten at også dannelse kan jo være veldig konformt. Og
Og det er klart at man kan jo også I en offentlighet bli for, for hensynstagende. Altså sånn, det, vil jo ikke, det tjener jo hverken enkeltpersoner eller fellesskapet. Men jeg tror at noe av problemet, når man, altså også når, når det dukker opp ord som dannelse eller ord som altså politisk korrekthet, at, at man bruker alt for lite tid på egentlig definere hva man legger I det da. Altså dannelse kan jo bety så mangt, og har jo også en sterk reaksjonær side, som ikke, og ikke, på hvert fall ikke noe bolverk for at man ikke kan, altså det kan gjøre ting som det grunn til å ta sterk avstand fra. Det jo en del av Kjartan Fløgstads store prosjekt, det jo å vise nettopp at dannelsen I, I Nazi-Tyskland på ingen måte var noe forsvar for mot barbariet da, altså at flere av de ledende nazitoppene var altså høyt utdannede folk med sterk ja, innlæring I hele den europeiske dansenskulturen som at det har mange sider det der da Vi har tre til, vær så god Ja, hei, Bodil Børseth direktør ved Hamsun-senteret på Hammarøy som da et nasjonalt forfattersenter, skal jo forvalte denne arven etter Knut Hamsun, også den vanskelige. Så jeg har jo denne jobben med å forvalte dette. Og det jo veldig interessant, for vi jobber jo med disse problemstillingene hver eneste dag hos oss. Og det jo og vanskelig kanskje for meg her I dag, å bli på en måte representant også for den Hamsun-debatten som har vært, da, hvor vi også har vært deltaker. Og I Hamsun-debatten baler vi mye med disse problemstillingene. Jeg synes det veldig interessant at du sier det med at hva skjer når vi får krigen på avstand? Betyr det da på en måte en formulering som ofte jeg møter når jeg møter Hamsun-forskere som har jobbet veldig mange år med Hamsun? Det denne, åh, skal vi snakke om det igjen? Vi ikke ferdige med det nå? Har vi ikke fått det på avstand nå? Kan vi ikke bare begynne å lese de litterære verkene og den kvaliteten som der? Kan vi ikke si oss ferdig med det? Og så har du en annen, annen retning, og det kanskje den, hva skal vi si da, litt mer sånn, nå skal vi ta han. Tore Rem har skissert dette på en utmerket måte I sitt innlegg I Klassekampen, altså den, faren for at også vi som driver debatt om disse forfatterne, at vi skal, når vi går inn I den debatten, så står vi I fare for å også vi bli plassert I en bås. Hvis vi ytrer oss, hvis jeg går ut og ytrer meg I det offentlige rom om Hamsun, så blir jeg plassert enten I apologibåsen eller I demoniseringsbåsen. At det på en måte, det absolutte skille mellom verk og forfatter smitter over på oss som jobber med disse forfatterne. Det akkurat som at man at det noe smittsomt med disse forfatterne som man redd for at det skal smitte over, og derfor så må vi på en måte enten så tar vi avstand fra dem, og da det veldig greit å ha det klare skille mellom verk og virkelighet, biografien og litteraturen. Og så det interessant, fordi det som skjer da hos Hamsun det jo ikke, hva når sjangergrensen uklare da? At det ikke så veldig klart skille mellom det skjønnlitterære og det samfunnsdebattante. Fordi at I 2009 så kommer jo Hamsuns samlede verker ut på nytt. Og inkludert I de samlede verkene jo hans taler på torget, hans artikler og hans utsagn fra den offentlige debatt. Da jo det innlemmet I hans verk da. Han jo et skrivende menneske hele sitt liv. Han bruker jo sin pen til å skrive fra ulike typer sjangerer. Og når man I det tidlige forfatterskapet sjangeroverskridende, så det på en måte greit, så lenge det ikke omhandler vanskelige ting. Men når det omhandler vanskelige ting, da må vi skissere. Sånn at Nils Fredrik Dahl påpekte I en artikkel, jeg trodde det var I Aftenposten nå nylig, at det en slags vending I måten vi forholder oss til krigen på, når vi har fått den på avstand, at vi opptatt av disse moralske dilemmaene, og gode fortellinger, og fortelledriv, når vi gjenforteller det. Jeg tror også det litt farlig.
Og nå har jo Riksarkivet åpnet sine arkiver, og vi har tilgang på mye mer materiale. Så jeg tenker at vi, det er vår oppgave å gå inn i dette og se kompleksiteten i det. Ikke forenkle og ikke få det sånn på avstand. Og så må vi også tørre å gå inn i det. Og tørre å få kjeft for å gå inn i det også. Faktisk, det er vår oppgave å gjøre det og nyansere det. Uten at vi hverken plasserer hverandre i bås eller, eller oss selv i bås. Da. Nei, ja. Nei, det siste følger jeg deg fullt og helt i, og det er vel en del av problemet med denne typen debatter, at det fort blir, man lager fiendebilder av hverandre, og det bringer jo ingen sted sen, men jeg tror, ja, og jeg følger deg også i det du sier om kompleksiteten i dette, fordi, og det er vel egentlig det som det hele koker ned til, at ja, det er som du sier, det ville vært veldig greit om vi bare kunne skille mellom hver person. Men når det kommer til stykket, så er jo disse tingene veldig mye mer komplekst og sammensatt enn som så. Og når det gjelder det du sier om Nils Fredrik Dahl, så er jeg vel grunnleggende uenig i det da. Jeg tenker at en del av problemet er ikke at de moralske problemstillingene, eller det store problemet er ikke at de moralske problemstillingene kommer opp i etterkant, men at man alt for fort blir ferdig med ting. At man alt for fort glemmer, at man alt for fort ikke ser. Det gjelder de aller fleste konflikter, og det gjelder de aller fleste av den typen debatter. Altså, og det betyr ikke at man, altså, det å holde disse problemstillingene i livet, betyr jo ikke at man skal ta noen, eller at man skal altså, redusere. Det vil jo også være å redusere. Og Hamsun da, for eksempel, som du jobber med, og si at han bare er en nazist og en uinteressant, og derfor en uinteressant forfatter, selv om enkelte også har ment det. Men det er klart at en del av oppgaven er vel nettopp å holde det veldig, veldig vanskelige og vonde i de problemstillingene i livet. Da. Og de, ja. Jeg tror det er den store trusselen er å ikke gjøre det. Ja, da skal vi høre to korte til før neste foredrag. Presentere deg selv, vær så god. Jeg heter Elisabeth Medbø, og jeg bildkunstner. Og jeg vil tilbake til dannelsesidealer og det flerkulturelle samfunnet. Og det var et veldig fint innlegg. Tusen takk for innlegget ditt. Men jeg tenker da med, altså kunnskap er makt. Sånn at veldig mye i den flerkulturelle dialogen går jo på at man sitter med alle referansene, går til vestlig akademia og vestlig samfunn. Det er svært rike tradisjoner med refleksjon over etikk, estetikk i Midtøsten, i Asia, altså overalt. Men det nedfelles ikke å få en plass med verdighet, da, eller samme status som vestlig akademia. Og det gjør dialogen så utrolig vanskelig, for da sitter man og egentlig ikke snakker sammen, på en måte. Og da blir veldig mye av det som skjer, synes jeg, at man snakker forbi hverandre. Man sitter på, altså det er ikke å møtes, man snakker forbi på forskjellige grunnlag. Så det største ønsket skulle jo være at Norge virkelig ble flerkulturelt, med at det gis mulighet til å få innsikt, utdannelse, opplysning om veldig rike tradisjoner innen andre kulturområder, at man har en reell dialog. Ja, og når det gjelder den karikaturstiden, så tenker jeg også at det er en beslekt, det ligner jo litt på det som ble beskrevet her i sted om Hamsun, at det er jo helt tydelig at det er veldig mange muslimer som vegrer seg for å si noe problematiserende om de karikaturene, fordi man med en gang havner i sånn terrorapologi-boksen. Og det er jo verdt å huske da, i denne debatten også, at den terroren som nå rammet Paris, og som vi bare kan frykte her, er jo en terror som først og fremst rammer muslimer. Ikke bare fordi at de altså vanlige muslimer må forholde seg til det, men helt konkret i form av at denne terroren er det meste av i Midtøsten og i områdene rundt, eller deler av Asia, som muslimer først og fremst rammes av å leve med hele tiden, uavhengig av hva de lager av karikaturer, for å si det på den måten. Et siste innlegg nå, før vi skal høre neste foredrag. Vær så god. Takk for et bra innlegg du hadde, og
Jeg vil faktisk videreføre det Medbø snakket om. Mitt navn Guro Giske. Jeg synes du sa noe som jeg vil gripe fatt i. Du sa at Riefenthal, altså Hitlers fotograf, eller den fotograf som Hitler brukte, hadde en fascistisk filmspråk, bildespråk, sa du det? Fascistisk filmspråk, sa jeg. Ja, mm. Ja. Og den synes jeg går rett inn i hjertet av vårt blinde punkt. Altså, fascismen brukte hennes filmspråk, men hva var det ved hennes filmspråk som var fascistisk? Det får ikke jeg øye på. Og altså, jeg har en venn som er født og oppvokst og utdannet i Tyskland, og som etter krigen forelsket seg en norsk jente og ville gjøre Norge til sitt nye fedreland. Han var så heldig at han var barn under krigen, så han var ikke noen soldat. Og så vil han sette seg inn i hva er Norge, og så vil han sette seg inn i norske tradisjoner, og da fant han udelukkende nazilitteratur som omhandlet norsk folkeminne og sagaene og alt det der. Innholdet var helt nøytralt, men det var, nazistene som hadde gitt det ut. Og den dag i dag, altså det var Per Pål og Espen Askeladd, og det var islandske kongesagaer uten kommentarer, men det var nazistene som hadde gitt det ut. Og der synes jeg vi har et sånt, og den dag i dag, hvis du spør en tysker, har du hørt et norsk folkeeventyr, Fanden i nøtta, ikke sant? Så sier de, å nei, jeg er ikke nazist. Sånn at jeg synes det er ganske viktig, jeg synes det er et veldig viktig medløpergrep å si at Riefenthal hadde et nazistisk filmspråk. Jeg synes da er man på linje med de som er enige. Og jeg synes det er ganske viktig å få øye på egne blinde punkt, og der synes jeg vi har tabuisert å få øye på blinde punkt. Altså, Kopernikus i hans tid, så danset himmeleggende samba, mars, og sånne morsomme små krøller på himmelen og sånn. Og så begynte han å lure på hva er den fysiske kraften som gjør at himmeleggene kan gjøre sånne snurrepipper, og så fant han, tenk om de ikke kan det, tenk om det ikke er noen sånn kraft, tenk om vår virkelighetsoppfatning er feil, tenk om jorden ikke står i sentrum, tenk om det er noen annen som står i sentrum. Og når han fant ut det, det måtte være sånn at det var solen som stod i sentrum, så holdt han kjeft i 20 år. Og det var noen andre, fordi han visste at du kan ikke gå i opposisjon til den gjengse virkelighetsoppfatning, og det er nå en gang slik at vi står i sentrum ferdig med den saken. Hvis ikke, så blir du kverka. Og der synes jeg vi befinner oss veldig sterkt i dag. Og jeg synes at altså for de av oss, jeg har bodd mange år i andre land og gjort inn i børsen og lære språk og sånn, og når du skal sette deg inn i en annen kultur, så møter du før eller siden et punkt, kommer du til et punkt hvor de ikke harmonerer med våre verdinormer. Hvor verdinormene rett og slett er forskjellige. Og det er et av våre blinde punkt. Det har vi tabuisert å finne ut et sted hvor verdinormene er forskjellige. Og det er nok så typisk at vi nå snakker om at vi ikke Charlie Hebdo blir nevnt i det hele tatt her i dag. Fordi det kunne jo... Det er mye bedre å snakke om Hamsun. Jeg synes at våre blinde punkt er tabuisert, og derfor blinde punkt, jeg skulle ønske meg litt større luft på det punktet. Jeg tror jeg skal nøye meg med å kommentere det første du nevner. Jeg er helt enig i at det er interessant å gå nærmere inn på hva det er ved Riefenthals filmer som... Altså, hva det er ved det språket som er fascistisk. Når det er sagt, så tenker jeg vel at i hvert fall i et par tre av filmene hennes, så er vel det fascistiske relativt åpenbart. Og nå tenker jeg på den filmen, kanskje spesielt den filmen som heter Viljens triumf, hvor hun jo filmer hele Nürnberg-konferansen med, altså, og var tett på Hitler og hele det nazipartiet. Det er jo rett og slett en dokumentar om det partiet. Eller så er jo altså jo, men du kan jo si at den filmen er jo, altså det er jo i form av nærbilder, i form av altså måten du, altså det vil jo være det samme som å si at man kan skille mellom form og innhold, det du antyder nå da. Kan man det? Der er jeg helt uenig, der er vi igjen inne på det skille som jeg mener ikke er mulig å gjøre.
forholdet mellom form og innhold rekker vi ikke å diskutere ferdig nå før, før lunsj. Tusen takk til Kaja Skjerven-Målerien, og takk til alle som deltok i denne seksjonen.